hvor de skal finne rommene mot Lillestrøm. I hvert fall ikke klart det foreløpig. Her Abdi. Kanskje å utfordre kan være tingen. Så kommer Keita med stor fart. Følger seg stor. Og der han! Peter Kovac! Men det jo Mohamed Keita med rykket sitt og besluttsomheten. Og der stemte det. Andre målet for Peter Kovac. Ringstad. Johan Andersson og Ringstad igjen. Dette strålende av venstrebekk Ringstad. Og den ballen god inn. Kvarasei må strekke seg for første gang I matchen. Der gikk det fort og presist med Lillestrøm regi Stian Ringstad. Jeg synes Ulriksson skal ha skryt for at de har klart å løfte spillet sitt. Det ikke lett når man har ligget så langt bakpå og så gå ut og løse. Selv om de ikke skaper noen store sjansen av det, så har de tatt tak I spillet. For en passning og for et medtak av Sørum! Skal det første komme? I stolpen fra Thomas Sørum! Frode Kjempe, hva sier du om dette her etter en andre gang hvor dere bedre? Ja da, vi kommer med I kampen, uten at vi kommer til alt for mange store sjanser da, eller. Så det vi løpte oss, det var en, ja, det var ikke god kamp fra vår del, og fortet seg til godt. Så. Takk skal du ha. Hvor vanskelig det å møte Strømskotse her da? Nei, det klart, det veldig vanskelig, og vi var veldig godt på gang og avvepnet dem under første omgang, så at vi gjorde mange saker som var riktige, men tyvärr släppte vi inn et mål som vi ikke kunne ta igjen sen I andre, tyvärr.